Det er den lykkelige morgenen til en ond dag. For denne dagen vil et barn drepes i den andre landsbyen av en lykkelig mann. Nå sitter barnet på gulvet og knapper sitt liv, og mannen som drikker sin kaffe sier at i dag skal de en tur på fjellet. Kvinnen nynner og legger de nyskårne kakestykkene opp på et blått fat. Skygge farer over kjøkkenet. Og likevel står mannen som skal drepe barnet ved en rød bil i den første landsbyen. Det er en lykkelig mann som titter inn i et fotoapparat. Bak ser han en kvinne som ler. Men samtidig som mannen smeller igjen døren, åpner kvinnen i kjøkkenet i den andre landsbyen skapet sitt og finner ikke noe sukker. Det er bare sukkeret som mangler, og moren sier til barnet sitt at det skal løpe over til Larssons og låne. Ingen visker til det at det bare har minutter igjen å leve. For så ubarmhjertig er livet konstruert at ett minutt før en lykkelig mann dreper et barn, er han ennå lykkelig. Og ett minutt før en kvinne skriker av gru, kan hun lukke øynene og drømme om havet. For den som har drept et barn, kjører ikke opp til fjellet. Den som har drept et barn, kjører langsomt hjem i taushet. I sine netters drømmer vil han i stedet ønske å få et eneste minutt av sitt liv tilbake,
for å gjøre dette eneste minuttet annerledes. Men så ubarmhjertig livet mot den som har drept et barn, at allting etterpå for sent.